Og start! Ok, det har vokst litt siden sist. Først vil jeg gjerne ta et bilde bare av de som i dag både har hus, bil og hytta. Det andre kan gå til SIO. De som tjener mer enn 2 millioner i året. De som er helt eller delvis ufør. De som føler foreldrene er skuffet ved den du har blitt. De som har følt at de ikke strekker til som foreldre på grunn av økonomien. De som ser optimistisk på fremtiden.